Hei, hjertelig velkommen til min ringebolig her i Bærum. Og sånn kan det se ut her. Men Pål, det er jo ikke Bærum. Nei, det er det jo ikke. Det er jo Oslo. Og du bor jo ikke der. Langt derifra. Og vi skal jo ikke lage en film om Oslo og huset ditt. Nei, det er ikke det vi skal. Nei. Vi skal lage en film om Bærum og hvordan det er å leve og vokse opp og bo der. Ja. Og vi ønsker jo filmsnutter og de nære historiene, personlige bidragene som kan være med å skape det autentiske bildet av Bærum. Vi vil rett og slett at bæringene skal finne frem et videokamera, så skal de filme det som de synes er unikt og spennende, så gjerne gi oss sine meninger om hva de synes er all right og spennende ved Bærum.